Bare spilt 8 minutter, ja, og så er vi i gang. Så får vi en liten fight her. Hallem, Follestad Johansen. Ja, begynte rett etter droppen. Hallem er en tøffing, spiller sitt 12. NM-slutspill. Follestad Johansen ikke med samme rutinen. De har kastet handskene her. Det er ikke lett å få inn helt store smelleren, så lenge har Pexiglass foran. Nei, spørs om ikke de gutta må gå i garderoben begge to og får en match eller to, det må de. Ja, det er RJ Andersen. Jesper Hol. Og Kossa. Sammen med Jens Karlsson, Sore Svensken. Snurrer rundt her med Oilers-spillerne. Karlsson drar seg inn for det! Andre rekka til Vålinga ute på her. Omara, Donati og Ryan. Her kommer Tyler Donati. Og så drar han seg hele veien igjennom. Og så er det Tomer. Hva skjer der? Etterkant med Donati. Går etter hodet hans. Ja, Omara kaster seg på selvfølgelig med en gang. Det er en fantastisk prestasjon av Tyler Donati. Der ser vi artisten. Vi ser hvorfor han spiller med gullhjelmen. Og han danser igjennom. Tyler Donati går bortover i boksen og er på vei inn i garderoben. Det er Strandfelt som er synderen. Kurt Davis klarer ikke å stoppe passningen. Den glir gjennom til Tyler Donati. Han skårer, og så kliner Strandfelt kølla rett i hodet på Donati. Det er ikke pent. Skal vi se om vi ser det bedre fra den vinkelen her. Oi, oi, oi. Hvis den treffer i bakhjulet der, det gjør den vel? Ja, det gjør den. For høyt opp. Skal vi se om vi ser det en gang til. Christian Donati inne og dropper. Drøy 30 sekunder igjen av utvisningen. Christian Donati. Setter den fremt. Overraskende skudd, og så sniker pucken seg i mål. Vi klarer å legge trykk her på Vålingas. Fjerdeten utvisning. Hvem får den? Jo, det er en Vålinga-spiller. Brekk på Strandfelt. Det er selvfølgelig det Strandfelt er ute etter, å få Vålinga-spillere irritert på å ta dumme utvisninger. Ja, 6-5 spill nå. Smith har forlatt buret. Her er mulighet for Oilers å komme tilbake i kampen. Nagel. Holder trykket oppe, og så går det ut i zonen. Ja, det går faktisk i gang. Det gjør det. Det er scoring, det. Ja, det der har jeg faktisk aldri sett før. Er den godkjent eller ikke? Ja, den skal være godkjent. Skjedde vel en gang tidligere i år i Sparta Amfi. Men spørsmålet er om man via en Oilers-skøyte eller Vålinga-skøyte. Ja. Ai, ai, ai. Vi ser her. Den legges der. Den er via en Vålinga-skøyte. Via en Vålinga-skøyte, ja. Ingen tvil om det. Fikk Strandfelt utvisning, for han går inn i området til dommerne, denne lille sirkelen. Men er 4-0 godkjent? Det er David Brekk som får pucken i skøyta, og det er jo han man har avventet utvisning på. Skal vi se det her. Nagel river fram pucken, og der kommer skuddet. Det treffer David Brekk, som har avventet utvisning på seg. Da mener jeg at det ikke skal være mål, Morten. Og det som står her, det er at hvis en spiller på det laget som har tatt ut keeperen skyter pucken, og den reflekteres via en spiller på det laget som da har en avventende utvisning på seg, og den går i åpent mål, så skal ikke målet godkjennes. Regel nummer 514, situasjon nummer 3 i det internasjonale ishockeyforbundets casebook for de som har lyst til å...
og så kommer skåringa. Ja. Her kommer skåringa, og så får Oilers den, det hullet på byllen som de svært gjerne ville ha, naturligvis. Røstefossen, eller Åsland. 16-89-13, ja. Det Røstefossen, Åsland og Nagel. Det helt riktig. Han går rett inn fra toppen av droppepunktet. 16-89-13. Det jeg helt sikker på. Flere spørsmål? Så kaster de handskene. Ryan og Kokossa.